da velkommen tilbake til andre av disse repetisjonsforelesningene. Vi skal da ta for oss seksuelle ytringer, eller pornografi som det typisk kalles. Vi har da en bestemmelse i straffelovens paragraf 317 som rammer pornografi. Og da står det at med bot eller fengsel inntil 3 år straffes den som utgir, selger eller på annen måte søker å utbre pornografi, innfører pornografi med sikte på utbredelse, det er altså ikke noe forbud mot å ha det, overlater pornografi til personer under 18 år, eller offentlig foredrag eller standbygger offentlig forestilling eller utstilling av med pornografisk innhold. Og så har vi en egen bestemmelse om noe som fremstilling, fremvisning av seksuelle overgrep mot barn, eller fremvisning som seksualiserer barn. Altså, med bot eller fengsel inntil 3 år straffes det som overværer en fremvisning av seksuelle overgrep mot barn, eller fremvisning som seksualiserer barn, og med barn menes person under 18 år. Og her, klart, her er det snakk om film av overgrep, og det er selvfølgelig at man bør si at det ikke er tillatt. Vi har også en bestemmelse som gjelder fremstilling av seksuelle overgrep mot barn, eller fremstilling som seksualiserer barn. Og den rammer altså et A, det som produserer en fremstilling av seksuelle overgrep mot barn, eller fremstilling som seksualiserer barn. Og er det i praksis slik at den også rammer de som for eksempel har skrevet noveller, eller lest noveller som seksualiserer barn, skrevet om sine fantasier, tegninger, dukker og så videre. Så, altså uten at det egentlig har skjedd noe overgrep. Jeg skal ikke gå inn i diskusjoner rundt det, men jeg synes det er verdt å peke på at det er forskjell mellom det fremstille noe som faktisk har vært et overgrep, og det å fremstillinger som ikke innebærer noe overgrep i seg selv. Seksuelt krenkende ytringer, og med det så tenkes ytringer som er krenkende overfor den som den fremsettes overfor. Straffelovens paragraf 298 rammer seksuelt krenkende adferd, offentlig eller uten samtykke. Altså, med bot eller fengsel inntil 1 år straffes den som gjorde eller handling utgjør seksuelt krenkende eller annen uanstendig adferd på offentlig sted, eller i nærvær eller overfor noen som ikke har samtykket til det. Det er jo, liksom, det er jo gamle blotterbestemmelsen, som nå selvfølgelig også rammer dette med, vi kan kalle det digital blotting, når man sender dickpics og den slags. Enten det skjer, når det skjer uten samtykke, kan det hende at noen har lyst til å motta bilder av noen nakne. Og det hender jo at man kler seg naken foran andre, uten at det er noen krenkelse, men jeg skal ikke gå noe nærmere inn på det. Og så har man forbud mot seksuelt krenkende adferd overfor barn under 16 år, som har en skjerpet strafferamme for dette, hvis det skjer overfor barn under 16 år. Det som i praksis er særlig problematisk, det er distribusjonen av bilder som er krenkende for den avbildede. Altså, den som er avbildet på et bilde liker ikke av god grunn at nakenbilder med mer blir spredt. Problemet her er at det ofte ikke skjer en offentliggjøring av disse bildene. Det kan skje, og da kan det rammes av både om rett til eget bilde og om krenkelse av privatlivets fred. Men hvis dette går liksom fra 1 til 1 til 2, og så videre og sånn, slik at det sprer seg gradvis, så vil ikke kravet om forsett være oppfylt, for så vidt gjelder det å gjøre dette offentlig tilgjengelig. Og det samme vil det være at retten til eget bilde, det er offentliggjøring, så det treffer heller ikke. Og når det gjelder seksuelt krenkende bilder, ja, så skal det være krenkende overfor den det vises til. Og det vil jo ikke alltid være tilfelle her, når man viser fram bilde av en, når man viser et nakenbilde av en person, ja, så er det ikke det nødvendigvis krenkende for den bildet vises til. Og når det gjelder dette med særlig plagsom adferd, så er det et vilkår at det er meningen at dette skal være plagsomt. Og da må det altså være meningen at den som skal plages av dette skal merke at dette fremsettes. Hvis dette går, spres uten at det er meningen at vedkommende skal merke det, ja, så rammes ikke den bestemmelsen heller. Så vi har per i dag ikke noen bestemmelse som godt rammer dette. Det arbeides med endringer på dette punktet, men de har ikke kommet enn så lenge. Og nå snakker vi mars 2021. Ansattes ytringsfrihet.
Og da er det en konflikt mellom ytringsfrihet og lojalitet til arbeidsgiver. Man har sin ytringsfrihet i behold, og man kan for så vidt ikke, med mindre man er på noe hvor det er taushetsbelagte opplysninger som behandles, så kan man i og for seg ikke straffe selv på annen måte rammes direkte for ytringene, men det kan ha visse arbeidsrettslige konflikter hvis man opptrer illojalt overfor arbeidsgiver. Det er et særlig problem ved når det gjelder offentlige ansatte. Her var det en biblioteksjef som uttalte seg kritisk om utbygging av datasentre i Team kommune, var det vel, på Jæren, og som da ble kalt inn på teppet. Han mente at dette var jo noe som kommunen hadde gått inn for, og det har man selvfølgelig rett til å ytre seg om kommunalpolitikk, selv å være uenig med det flertallet i et kommunestyre vil gjøre, også om man er kommunalt ansatt. Dette er en av de grovere sakene jeg har sett. Helsevesenet har ofte vært fremholdt negativt i en sånn sammenheng som dette, hvor det står at det er en systematisk fryktkultur. Da minner jeg om at i helsevesenet så er det, har man ofte veldig mye midlertidige ansettelser. Og der hvor man er midlertidig ansatt, der man er man utsatt. Fordi at det er i Norge vanskelig å sparke folk. Men det er ikke så veldig vanskelig å la være å ansette noen. Hvis du har en litt mindre brysom person, du kan ansette fremfor en som kanskje har vært litt for stor i kjeften. Skolen er også en sektor som det ofte har vært kritikk mot, hvor det står at 2 av 3 rektorer sier at de får ikke snakke åpent om norske skoler. Og problemet er enten det er helsevesen, det er skolevesen, det kan være andre sektorer, politi har også vært nevnt. Det er jo at det er jo disse som har best grunnlag for å uttale seg om skolepolitikk, om helsepolitikk, om justispolitikk. Og det å kneble disse fordi at liksom, de er ansatte i det offentlige, det vil gjøre at viktige stemmer ikke kommer til ordet, og det vil jo være et inngrep i deres politiske ytringsfrihet. Dette var en sak, lederartikkel i VG, mot Sylvi Listhaug, da hun uttalte seg om at seksuelle overgreper var monstre, og det reagerte mange mot. Og sier at nei, det er slett ikke tilfellet det, det er som regel en far, en onkel, en bestefar, en venn av familien, og ikke noe som man vanligvis oppfatter som monstre, og folk i politiet mente at Sylvi Listhaug her gjorde deres arbeid vanskelig ved å komme med slike uttalelser. Da skal jeg si litt om informasjonsfrihet og informasjonskrav. Og hvis vi ser på ytringsfrihetens komponenter, så ser vi at det er retten til å bli informert, altså informasjonsfrihet, som er rett til å motta og ha informasjon, og så er det også noen ganger krav på informasjon, og det er for så vidt det siste vi skal se på her. Og vi har 3 sett av innsynsregler pluss noe. Vi har offentliglovet, som gjelder generelt innsyn hos det offentlige. Jeg kunne jo tatt med også rett til å være til stede i rettssaker med mer. Vi har partsinnsyn etter forvaltningsloven, hvor man har innsyn i dokumenter i saker hvor man er part. Og så har vi innsyn etter personopplysningsloven, og det er altså opplysninger om seg selv, og for så vidt hvilke type opplysninger som registreres. Det gjelder også overfor private virksomheter. Så er det noen spredte enkeltregler rundt omkring som gir innsyn, som vi ikke går inn på. Det er veldig mange når det kommer til stykket, så det har vært ganske omfattende om vi skulle tatt med alle de. Så redaksjonell uavhengighet, redaktøransvar og anonymitet. Vi fikk en lov våren 2020 om redaksjonell uavhengighet i mediet, og da står det i formålsparagrafen i paragraf 1 at loven skal legge til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale gjennom å sikre redaksjonell uavhengighet og etablere klare ansvarsforhold for innhold som blir publisert i redaktørstyrte journalistiske medier. Så her finner vi altså igjen dette med og skulle etablere en åpen og opplyst offentlig samtale som vi har i grunnlovens paragraf 100 siste ledd. Dette er vel så langt den eneste bestemmelsen vi har som på en måte direkte er en oppfølging av den grunnlovsbestemmelsen. Den loven gjelder for medier som driver regelmessig journalistisk produksjon og publisering av nyheter, aktualitetsstoff, samfunnsdebatt eller annet innhold av allmenn interesse. Den er ikke veldig skarpt avgrenset, så det er litt problematisk å angi hva som er
anvendelsesområde for den loven, så står det at den gjelder ikke for medier som har markedsføring som hovedformål. Og det kan jo omfatte en del sånne influensere med mer. Man har en plikt til å utpeke redaktør hvis man først omfattes av loven. Og dermed så blir det, når anvendelsesområdet egentlig er uklart, så blir det uklart hvem som skal ha redaktør også. Redaktør er definert som en fysisk person som treffer avgjørelse om innhold i mediet, eller som en del av dette. Og da kan jeg nevne her, det tror jeg ikke jeg nevnte i forelesningen, at det er den som faktisk treffer avgjørelse som er redaktør. Om man kalles redaktør eller noe annet, det spiller mindre rolle. Så etter enkelte sånne publikasjoner hvor det kanskje har vært en nær sagt sånn honorær redaktørposisjon til en leder i en forening eller noe sånt, og så er det en som har titel redaksjonssekretær eller noe sånt, som er den reelle redaktøren. Men det er altså det reelle forhold som har. Og så er det da en utgiver, det er den som har det økonomiske og administrative ansvaret på ute i mediet. Man skal opplyse om hvem som er redaktør. Man skal ha redaksjonell uavhengighet, altså slik at det er redaktøren som bestemmer innenfor rammen av mediets grunnsyn. Utgiver og andre kan ikke instruere eller overprøve redaktøren i redaksjonelle spørsmål. Det er heller ikke krav på å få vite hva som skal publiseres. Rettslig ansvar for innholdet står i den lovens kapittel 4, hvor da først så står det hovedregel om strafferstatningsansvar, altså at den som ytrer seg medvirker til publisering av ytring, er strafferstatningsrettslig ansvarlig for innholdet etter lovgivningens alminnelige regler, skulle bare mangle. Men så har vi altså et særlig ansvar for redaktøren, og dette redaktøransvaret det innebærer at redaktøren, selv om de vanlige krav til skyld med mer ikke er oppfylt, kan straffes for det som publiseres i den publikasjon som han eller hun har ansvaret for. Nok så spesielt at man kan straffes for andres ulovlige handlinger, men det kan man altså her som redaktør. Man kan også bli erstatningsansvarlig, det er ikke fullt så uvanlig at man kan bli det. Eier og utgiver har også et erstatningsansvar. Det er heller ikke noe spesielt. Vi har en generell regel om arbeidsgiveransvar. Altså at en arbeidsgiver svarer for skade som voldes forsettlig eller uaktsomt under arbeidstakers utføring av arbeid. Man gjør jobben sin og kommer så til å skade noen andre, påføre noen andre uten tap. Det er arbeidsgiver ansvarlig for. Dette gjelder selvfølgelig også ansatte i medier. Et foretak kan straffes med bot. Altså man setter jo ikke VG eller Hydro eller Equinor eller noen sånne selskaper i fengsel, selv om de har gjort noe ulovlig. Så er det et fritak for de som medvirker rent teknisk, at de kan ikke straffes. De som er på trykkeri, jobber på, de som står og drifter et nettavis eller noe slikt, de kan ikke straffes for dette. I praksis vil skyldkravet som regel ikke være oppfylt i disse tilfellene, men det går jeg ikke noe nærmere inn på. Redaktøransvaret omfatter ikke et brukergenerert innhold. Det omfatter markedsføring, men ikke brukergenerert innhold. Anonyme kilder. Anonyme og pseudonyme ytringer. Medier benytter ofte anonyme kilder. Det er som det heter i denne Vær varsom-plakaten, som er presseetiske retningslinjer, at det skal man helst ikke gjøre, men det gjør man jo. Og det er sånn vi erfarer at og sånt, altså veldig mye er basert på at man får opplysninger fra noen som ønsker å være anonyme, for eksempel fordi at man bryter taushetsplikt når man gir disse opplysningene. Og rettslige siden ved dette, bortsett fra kildevernet som vi kommer tilbake til, det er at hvis man baserer seg på anonyme kilder, ja, da har man ikke noe referatprivilegium. Da kan man ikke si at ja, men dette var jo liksom Peder Aas der og der som kom med denne uttalelsen. Er det anonyme kilder, så blir man vurdert som om dette er noe som avisen, da gir seg redaktøren i utgangspunktet, kommer med selv. Anonyme og pseudonyme ytringer. Vi har ikke noe forbud mot å ytre oss anonymt eller under et pseudonym. Og det her kan være litt problematisk at folk ytrer seg på den måten. Det er ikke særlig ærerikt nødvendigvis. Men man kan ha gode grunner til det. Jeg skal ikke ta opp igjen denne diskusjonen. Bare si her at noe forbud mot å gjøre det, det har vi ikke. Så har vi kringkastingsregulering. Jeg skal ikke si så mye om den heller her, men vi har altså lov om kringkasting av audiovisuelle bestillingstjenester, og være en forskrift om det samme. Så er realiteten at man, selv om det man omfatter såkalt audiovisuelle bestillingstjenester, så er nok realiteten at dette først og fremst gjelder for kringkasting, det er det man har tenkt på.
Vi har konsesjonsplikt, og da er det slik at konsesjonsplikt for kringkasting er avhengig av om man bruker et konsesjonspliktig sendenett. Og da minner jeg om dette jeg sa om frekvensadministrasjon, som er grunnen til å ha regler om konsesjonsplikt. Og det er såkalt bakkebaserte sendeanlegg, som i hovedsak benyttes til kringkasting, som er konsesjonspliktige. Så er det slik at man har noen ganger bestemmelser også der om redaksjonell uavhengighet. Man har plikt til å formidle visse viktige meldinger fra offentlige myndigheter. Vi er fortsatt i en periode med mer eller mindre nedstengt samfunn på grunn av koronasmitte. Og da kan det hende at det vil være viktige meldinger i denne anledning som man har pliktig til å formidle. Og så er det at man skal formidle såkalt viktige begivenheter på fjernsyn som ikke krever betaling og skal sendes direkte. Og slike viktige begivenheter er jo i praksis bare sport. Reklame. Vi har en del generelle regler om reklame, om at det skal være innhold i dem, at man ikke skal være kjønnsdiskriminerende reklame, ikke reklame rettet mot barn. Man skal kunne dokumentere påstander om produkter med mer. Jeg går ikke noe nærmere inn på det. Og så har vi noen spesielle regler for TV-reklame, som jeg vil nevne her. Vi har regler om varighet og innhold, altså at man kan ha inntil 15% av den totale sendetiden som kan være reklame. 9 minutter per time blir det. Men det kan være litt ujevnt fordelt utover dagen. Man har mer reklame i perioder hvor man kan ta mer betalt for den, for eksempel i tilknytning til populære sportssendinger eller noe slikt. Og man kan da ha inntil 20% per time i reklame, forutsatt at det totalt sett ikke blir mer enn 15% av sendetiden. Så man kan altså sende 12 minutter reklame per time i visse perioder. Og så er det noen dager som er reklamefrie. Langfredag, første påskedag, første pinsedag og første juledag. Så da ser vi bare reklame, for å kalle det, for veldedige organisasjoner med mer på de kommersielle kanalene. Forbud mot skjult reklame, annen form for skjult markedsføring. Altså dette at jeg liksom holder opp og sier at se, fantastisk, jeg bruker en sånn Logitech-dings for å bla fram gjennom PowerPoint-presentasjonen nå, og stå Forskerforbundet på den, fordi jeg fikk den en gang jeg holdt et foredrag for en lokalavdeling av Forskerforbundet. Nei, hadde dette vært TV-sending, så hadde det ikke vært lov til å si det. Jeg skulle kanskje ikke ha sagt det i undervisningssammenheng heller, men det ville vært et eksempel på en sånn skjult reklame som ikke var tillatt, at jeg liksom forteller om hvor flott dette produktet er, og at det er dette produktet jeg bruker. Sponsing. Sponsing er jo reelt sett reklame. Det er bare en måte å omdefinere noe på, slik at NRK skal kunne ha reklamefinansiert program uten at de liksom sender reklame. Da skal det være sponsing, og det er visse krav om hvordan sponsing skal være, som jeg ikke går noe nærmere inn på her. Og så har vi regler om produktplassering. Altså dette her at alle tilfeldigvis bruker en bestemt type mobiltelefon, en bestemt type PC, helten kjører liksom en bestemt bil, og så videre og sånt. Det ser vi veldig mye av i filmer, og det er regler om dette. Og, ja, og vi kan ta med sportssending også, at ingen kan jo la seg intervjue uten at de har et eller annet sponsorprodukt som de skal vise frem på TV. Går de i målet til langrenn, så tar de av seg sine ski, og så får de fort utlevert et par sånn pent sammensatte ski med store sponsormerker på, som ikke var de brukte da de gikk, for å vise frem når de intervjues på TV. Det er regler for dette, og produktplassering er så vidt liksom med i produksjonene, slik at vi ville hatt problemer med å kunne vise utenlandske filmer med mer, hvis vi skulle hatt alt for strenge regler om dette. Og så dette med lovvalg og sendelandsprinsippet. Det er reglene i det land som en fjernsynssending sendes fra, der den produseres, som avgjør hvilke regler den kommer inn under. Jeg har brukt Storbritannia, fordi det i praksis er en god del TV-selskaper som lager TV-sendinger ment for norsk publikum, som sender fra Storbritannia. I den hensikt å kunne holde seg til engelske, britiske reklameregler,
Og da er det jo sånn at det holder ikke at de liksom bare sender opp til en satellitt derfra. De må på en måte produsere i anførselstegn sendingene der. Så de sender for eksempel en sportskommentator som kan sitte i et studio i England og kommentere en fotballkamp som så sendes til Norge. Så jeg kunne like gjerne gjort det fra et studio i Norge, men da ville det vært en norsk sending. Så det gjør altså at vi kan se en del reklame på slike TV-sendinger som ikke ville vært tillatt etter norsk rett. For tiden er det alle disse nettkasinoene som striden står om. Enn så lenge så ser vi slik reklame, så får vi se om Kulturdepartementet lykkes med å stanse dette. Politisk reklame volder særlig problemer. Og det er fordi at politisk utsagn har jo et særlig sterkt ytringsfrihetsvern. Kommersielle utsagn har det ikke. Vi har en bestemmelse i kringkastingsloven paragraf 3.1. Kringkastere kan ikke sende reklame for livssyn eller politisk budskap i fjernsyn. Dette omfatter også tekstfjernsyn. Audiovisuelle bestillingstjenester, der er det ikke noe slikt forbud, det er heller ikke noe forbud på radio. Og i praksis så er dette bare partipolitisk reklame. I hvert fall så var det ingen som reagerte. Det var en mer sånn enkeltsaksaksjon om disse monstermastene på Vestlandet, da de laget reklame som ble sendt på TV. Dette ble utfordret i en sak. Pensjonistpartiet i Stavanger, de laget reklame som ble sendt til lokalfjernsyn, og de fikk et overtredelsesgebyr for å ha brutt forbudet mot politisk reklame, som de nektet å vedta. Saken gikk til Høyesterett og endte i Menneskerettighetsdomstolen. Og Menneskerettighetsdomstolen sa at det stred mot ytringsfriheten å ha et slikt totalforbud mot politisk reklame på TV. Og dette at norske myndigheter mente at det hadde jo ikke så veldig stor betydning, fordi at det var tillatt så mange andre medier, det snudde Menneskerettighetsdomstolen rundt og sa at hvis det har så liten betydning, så har det heller ikke betydning å forby det. Så, men vi har jo fortsatt dette forbudet i norsk rett, og fordi at Trond Giske, som var kulturminister på det tidspunktet, ville ikke rette seg etter Menneskerettighetsdomstolen på sin avgjørelse her. Han kom med noen tåpelige uttalelser som jeg ikke skal gjengi, og han gjorde visse ting for å få en sånn kosmetiske endringer som skulle late som man etterkom dette her, men det var ingen realitet i det som ble gjort. Så litt om kildevern. Og presseetikken, så er det jo slik at pressefolk vil ikke oppgi kilder hvis det er opplysninger som er gitt i fortrolighet. Og det er et ganske hellig prinsipp for pressefolk. De tar heller sin straff fremfor å oppgi kilder. Jeg kjenner ikke til at noen i Norge har gått i fengsel for å verne sine kilder, men de har i hvert fall betalt bøter for dette. Det rettslige er at vi har plikt til å forklare oss for retten som vitner. Men vi har unntak i straffeprosesslovens paragraf 125, og for så vidt også tilsvarende i tvistloven, som sier at en redaktør, men i praksis alle som opptrer i mediene, kan verne sine kilder, slik at man kan nekte uttalelse om det, og man kan også nekte å utlevere et ikke publisert materiale, og det er ikke rett lov å ta beslag i dette. Det gjelder jo da det som man er betrodd i egenskap av redaktør eller journalist i dette. Ikke det man selv har observert, og ikke det man er betrodd på annen måte. Så dette er et eksempel på at man har en taushetsrett i andre sammenhenger, hvor de fleste av oss vil ha en plikt til å gi opplysning. Så, siste del om nettoperatørers ansvar. Og det er da slik at to personer kan gjøre bruk av en nettjeneste, slik at en av dem gjør noe ulovlig, for eksempel å dele opphavsrettslig vernede musikkfiler eller videofiler eller noe slikt. Det er Pirate Bay og Telenor som er brukt som to eksempler her. Da kan det være slik at det ligger ikke noe ulovlig nødvendigvis der, men det er andre som gjør bruk av tjenesten for en ulovlig virksomhet. Da kan man for det første straffes for heleri, som altså er at den som mottar og skaffer en annen del av utbytte i en straffbar handling, altså det er ikke et spørsmål bare om å selge tjuvgods eller noe slikt, men hvis man tjener penger på andres straffbare handling, ja, så kan det straffes etter denne bestemmelsen. Ellers er det slik at man kan jo straffes for medvirkning til andres straffbare handling. Og jeg nevnte vel ikke det i forelesning, men kan vi nevne det her, at det er jo det som disse bak Pirate Bay ble straffet for, medvirkning til andres ulovlig tilgjengeliggjøring, uten at jeg har tenkt å gå noe i detalj om den saken nå.
Det er tre roller som disse tredjepersonene kan ha. Dels er det ren videreformidling, altså tradisjonelle post- og teletjenester. De skal formidle brev eller telesignaler fra A til B uendret. Og de blir ikke ansvarlig for hva vi sender i et brev eller hva vi formidler på det telenettet. Det kan i visse sammenhenger være en mellomlagring av litt ulike grunner for å få en mer effektiv utnyttelse av nettet, og i noen tilfeller hvis det liksom stopper opp og blokkeres på grunn av stor trafikk. Og så er det den siste, og det er at man tilbyr plass for andre som ønsker å tilby webtjenester, altså nettjenester, sånn hosting, servertjenester. Og da vil jeg si at e-handelslovens bestemmelse er immunitetsbestemmelse, det er ikke ansvarsbestemmelse. Så de sier ikke at man blir ansvarlig, de sier at man ikke blir ansvarlig på visse nærmere angitte vilkår. Ren videreformidling, man mottar datapakker, kan bli mellomlagret i kort tid, videresendes uten at de går inn i innholdet. Mellomlagring kan lagres på en tjenemaskin. Dels så kan det lagres for å utnytte båndbredden mer effektivt. Og det kan være et problem at den ikke er tilstrekkelig oppdatert hvis siden er fjernet eller oppdatert på opprinnelsestedet. Telling med besøk med mer, men stort sett er det en ganske uproblematisk tjeneste. Lagring, hvor man leier ut lagringsplass med nettilgang, slik at andre kan gjøre bruk av materiale tilgjengelig på nett. Altså, det er min blogg, hvor jeg bruker Domeneshop som tjenesteleverandør. Og hvis noen av dere ser dette på YouTube, så er det også en sånn tjeneste hvor jeg kan laste opp videoer og gjøre det tilgjengelig der. Ved å tilby slik lagringsplass, så kan det gjøre det mulig for andre å tilby et ulovlig innhold. Jeg kan installere mye rart på det nettområdet jeg har hos Domeneshop. Og jeg kan jo laste opp videoer med ulovlig innhold på YouTube også. Så tar de ned etter hvert, men det er så sin sak. Men da heter det at de kan kun straffes hvis de har utvist forsett. Og kan holdes erstatningsansvarlig hvis de har utvist forsett eller grov uaktsomhet. Det er problematisk implementering hvis vi ser på direktivet som ligger til grunn for dette her, men det går jeg ikke noe inn på her. Og det er også en slags sånn notice and take down, altså hvis man fjerner noe straks, eller hvis man fjerner noe uten ugrunnet opphold, etter at man har blitt oppmerksom på at det ligger noe ulovlig der, ja, da blir man heller ikke ansvarlig for dette. Men det er ikke plikt til å følge med på dette, så man bør ikke se hva som skjer. Et problem er jo nesten sånn at hvis man prøver å følge med, så risikerer man det mer ansvar enn de som bare lukker øynene og lar alt skje. Man kan få et pålegg om at noe skal fjernes, så det må man da rette seg etter. Så nevnte jeg en sak som eksempel på at en IT-leverandør gikk inn og sensurerte media. I dette tilfellet var det Human Rights Services nettsider som selskap Iberia var inne og fjernet noen sånn Muhammed-karikaturer fra. Og som de har rett til å gjøre etter avtalen, og veldig mange har rett til å gjøre dette etter avtalen, men det er veldig problematisk hvis en teknisk leverandør skal gå inn og være en sånn overredaktør, som en rolle som de tiltok seg i denne saken her. Det var så langt jeg hadde tenkt å si om repetisjon av dette. Og da får jeg bare ønske alle lykke til, og ikke minst lykke til på eksamen når den tid kommer. Og det var da den siste av disse forelesningene om ytringsfrihet og medieregulering, så da sier jeg takk for meg.